Almeria, søndag formiddag. Nå vil vi se om vi har lyd. Vi ser, nå er det kjøle. Kjære ti, hallo, det lyd. Her var det feedback, litt bitte grann. Det er ikke jeg som har øresus, det er så godt med det tekniske. Nei, det går så bra, så bare slipper å høre på den der pipinga der nok. Dere har nok å høres ut selv, om ikke dere skal ha ekstra. Søndag formiddag, og det er godt å være sammen, og det er litt sånn spørsmål om dette med på en måte, hvorfor vi er på Røde Korshuset. Og helt ifra de første gangene jeg var her, så har jeg liksom på en måte, når jeg begynte å komme til Årstad, så ønsket jeg at det skulle være noe som var en plass hvor folk kunne gå fra gata og rett inn. Og første gang vi hadde møter her, så hadde vi vinduene åpne. Så lovsangen gikk jo ut på gata når folk gikk forbi. Det er litt vanskelig nå på denne tida, men vi vet jo at det er ringvirkninger likevel. Men det å bruke dette stedet, som er et sted som folk har et forhold til. Og vi kjente det at det sanksjonerte veldig med det å være her, og det finnes heis her, og det er lettvint egentlig for de fleste å komme til. Og forrige gang jeg var her, så var vi også i kirken med Kampbogen, og der var det utrolig godt å være. Veldig godt å være. Men likevel så kjenner jeg at denne gangen liksom sånn, det å kunne ha denne tilgjengeligheten rett i gata der hvor folk kommer og går, og uansett om de hører oss eller ikke, så har det åndelig, det var sånn overflow, sånn ut av det at vi faktisk er på et sted, vi inntar et sted som med den hellige ånd, og jeg regner med det. Jeg tror det at det blir sånn avtrykk da, når vi har vært et sted og bedt, så når det kommer folk her etterpå, så er det noe med at Guds ånd faktisk har vært der og velsignet stedet. Kanskje folk blir overrumplet, kanskje de blir minnet på navnet Jesus. Kanskje de kommer her og egentlig tenker at de skal noe annet i et eller annet kurs eller seminar, og så kjenner de plutselig Guds ånd. Når vi velsigner et sånt sted, så tenker de at ja, i kirken og ja, i bedehus og ja, men også på sånne steder som kanskje bør brukes enda mer til å forkynne evangeliet og å snakke om Jesus og be. Det sitter liksom i veggene, sånn som ofte hvis du kommer inn i et hjem der hvor folk har bedt mye, så kan du kjenne denne atmosfæren, eller denne, du merker at her er det noe av Gud som er lagt igjen på stedet. Og ofte hjemme hos meg, folk som ikke vet hvem jeg er som kommer på besøk eller noe, hos meg så er jeg veldig sånn, ja, jeg går nå og ber, tusler og ber, og når folk kommer inn, så er det sånn, men ja, verden, sånn her var det liksom så, hvor så god, så bruker de sånne ord, god aura, eller et eller annet sånt, for de skjønner ikke hva det er. Så det var så fredfullt, jeg slappet så av, og hvis de da til og med går inn på kontoret mitt, som er mitt lønnkammer, så blir det jo helt bare, ja, men ja, verden, hva er dette for noe, ikke sant? For de kjenner det ikke igjen, for du har verdens fred, altså den freden som Gud gir. Så jeg tror det at det å være på Røde Korshus er faktisk viktig for byen. Og det utgjør en stor forskjell på så mange vis. Så jeg tror vi skal fortsette med det. Rett og slett fortsette med det. Jeg tror ikke det er noe vi trenger å slutte med i det hele tatt. Så fredagen var bra møter, og i går var det bra. Så i dag så tenker jeg at vi er samlet fordi vi ønsker å bli styrka til dagene, til hverdagene som kommer. Og jeg skal jo reise videre, ikke sant? Det er jo, sånn, det er jo ting som skal skje fremover neste helg, så skal jeg være i Bodø, og da skal vi ha fire møter her på Philadelphia Bodø. Fredag kveld, og to på lørdag og en på søndag. Og da kommer mannen min oppover. Jeg gleder meg til det, veldig. Og da er det jo også musikere som er veldig emerente, men også er veldig drevne av
av Guds ånd og hele stedet og alt. Og det har jo vært, for de som vet om, så har jo Levi Jensen vært i området der og skilter med ganske mange mennesker som har tatt imot Jesus. Og vi har også, jeg vet hva han heter, men det er ikke viktig, det er jo stort oppslag om at vi har kirke nå i glasshuset i Bodø, hvor de ber for syke, og hvor de forkynner evangeliet, og det har jo vært veldig mye grunnarbeid, bakkearbeid der. Og det som er sådd, det får man lov å på en måte gå inn i og bare fortsette å forsterke og forløse, og så får Gud gjøre ting i sin tid. Sist vi og jeg var der, så var det, altså, det var helt, vi var overveldet alle sammen, rett og slett, hva Gud gjorde. Vi var sånn, det var helt enormt. Her er det etter der igjen, så er det Sortland. Og da er det full fart på Sortland, og da er det også flere som kommer sørfra. Så vi har liksom en sånn reiseplan, men allikevel er det noe med å være fokus på at akkurat nå, så er vi her. Og nå er det dette som er viktig. Alt som skal skje på mandag, eller tirsdag, eller onsdag, ja. Men vi er her. Og det som jeg har på en måte blitt inspirert av, snakker jeg bor jo sammen med Id, får lov til å låne soverommet henne, så får lov til å surre rundt med mitt eget. Og hun må jo høre på alt hva som mitt. Alt jeg stiller de rareste spørsmålene, og jeg liksom, ja, men det står det, det står det, det står det. Og så krever jeg svar fra henne, men det går jo ikke. Stakkars, jeg vrir jo. Og så hører jeg på ting, og så er jeg inne sånn og... Det var en ting som jeg la merke til da, i min studiebibel, og det står i Apostlenes gjerninger, men det sto i notatene her, så var det et navn som jeg ikke klarte å riste av meg, som står da i bibelkommentarene. Og dette navnet er William Tyndale. William Tyndale. Har du hørt om han? En har hørt om han. William Tyndale. Jeg hadde aldri hørt om han. Jeg tenkte, hvem er det? Hvem er denne mannen? Og du, og jeg tenkte, hvorfor er navnet hans plassert i min bibel? Han levde på 1400-tallet, men det står her egentlig når... for slutten av 1400, fra 1494 til 1536. Og denne mannen, han var den første som oversatte Bibelen til engelsk. Og så jeg måtte inn og på en måte se litt på litt artikler og hva som er skrivet og høre på en dokumentar om denne karen. Og jeg snakket i går om at ett menneske kan utgjøre så stor forskjell. Et eneste menneske. Og denne William, han var jo da en veldig skolert mann, han var veldig vis, veldig klok. Jeg må ha ikke alle detaljene rundt ham. Men han hadde et stort ønske om å gjøre Bibelen tilgjengelig for hver og en, også på en måte på landsbygda og overalt. Altså vi vet jo liksom om det at det faktisk skjedde ting senere, men allikevel akkurat denne engelsken første som ble oversatt. Ikke sant? Og dette her er jo før Martin Luther, faktisk. Han er så ivrig på dette her med at Guds ord må være tilgjengelig for vanlige folk. At han begynner å arbeide for det her, og han søker da de rette myndighetspersoner om å få lov til å oversette Bibelen til engelsk, og får blankt avslag. Nei, det er ikke lov, det er også, det er jo da kjetteri, det er ikke lov i det hele tatt, det var straffbart. Og han burde jo da, sånn som vi gjør, vi flinke borgere, han burde jo da bare bakka unna og sa at nei, vi må jo følge loven, vi må jo følge myndighetene, vi må jo bøye oss for lover og regler. Det var ikke det han gjorde. For han kjente i sitt hjerte hva Gud hadde lagt ned der. Så han begynte å studere og begynte å bruke alle disse her verktøyene han hadde i forhold til. Altså, nå har vi alt på Google, liksom. Men han måtte gå i gamle skrifter, han måtte grave
Han måtte jobbe for å finne oversettelse, finne grunntekst. Han kunne latin, han kunne gresk, og etter hvert så lærte han seg hebraisk. Og så brukte han time etter time. Han fikk mennesker rundt seg som hjalp ham til å oversette på tross av hva som var lov og rett og regler i det samfunnet han var i. Han visste at det var noe ulovlig han holdt på med, ifølge myndighetene. Men det står noe om at du skal lyde Gud mer enn mennesker. Og det ender jo med at han blir jo da oppdaget. Og etter hvert så kaster de ham i fengsel, og de prøver å brenne alt av litteratur som han har prøvd å oversette. Alt som dette som har blitt spredt rundt. De forsøker å brenne det, de forsøker å få det utslettet, de forsøker alt for å få stoppet dette her. Han blir kastet i fengsel. Han er 16 måneder i et fangehull hvor han bare venter på å dø. Og rettssaken imot ham, den er jo bare latterlig på alle vis. Og det ender med det at han, fordi han var en skolert og lært person, så fant de ut at de skulle jo, det var dødsstraff, de skulle jo drepe ham, men de kunne ikke drepe ham på vanlig måte. Så de valgte det at han måtte da bli offentlig kvalt, altså dødelig kvelning. Og det var en helt grusom greie de holdt på med. Fordi at de tok han fram, og så hadde de en påle med en sånn der, om det var en slags kjetting eller hva det var for noe. Så på denne pålen så ble han da plassert. Og så, mens de da avsa dommen over ham og i det hele tatt, så står det, så sier de at han stirret på folket. Folket som var til stede. For det var de han la ned sitt for. Det var dem. Det var dem som var inne. Det var ikke liksom, jeg og meg og mitt, og forferdelig, nå er jeg et offer her nå for alt. Nei, han så på folket i denne prosessen. Og de sier ikke noe om hvordan han så på dem. Jeg tror ikke han så på dem med anklage. Altså, det er dere som er viktige. Ikke, jeg tenker hvordan Jesus også, han festet blikket på folket. Og så kveler de ham da, det er ganske fælt, en grusomt, hele den grusomme prosessen her. De kveler ham sakte, mens alle ser på. Og når han da til slutt er erklært død, så brenner de ham, for det var skikket. De brant ham for å være helt sikker på at ikke noen skulle ha noen relikvier, altså ting, gjenstander, noe som på en måte skulle tilhøre ham, som de da skulle kunne bruke som en sånn hellig greie etterpå. Var alt mye bedre før? Var det mye bedre før? Nei, vi lever faktisk i tider hvor vi har ikke den type forfølgelse, vi har ikke den type, og vi har så mye unnskyldninger for hvorfor ikke vi skal følge Guds kall. Men denne mannen kjenner jeg kjenner det, når jeg bare ser på dette ene eksemplaret av en mann som følger det han har på innsida. Ikke sant? Og jeg elsker også å studere hvordan Martin Luther også, hvordan han valgte av kjærlighet for folket for å gjøre Guds ord tilgjengelig. Folk er nå, nei, jeg gidder ikke å lese Bibelen, jeg vet ikke om jeg har noe, jeg orker ikke, jeg offer meg, jeg synes det er så vanskelig. Men ordet har Gud alltid ønsket at skal være tilgjengelig for hver og en av oss. Ikke bare for de som kan gå på bibelskole, eller de som på en måte kan gresk eller hebraisk, eller hva enn. Nei, ordet skal være tilgjengelig og forståelig for hver og en av oss. Det er Guds hjerte. Og denne mannen ga sitt liv for det. Og jeg synes det er så inspirerende. Og det som skjedde etterpå, det var jo det at da fant de jo ut at det var flere som kom sammen og fant ut at de samlet en del av skriftene hans seg likevel. Og så senere så ble det faktisk utgitt som Bibel. Men det var ikke med hans navn på, men det var hans skrifter. Vi bare satte et annet navn på det, og etter hvert så ble det tilgjengelig. Og senere så fikk vi da King James-Bibelen, og veldig mye av King James-Bibelen er basert på hans oversettelse. Og jeg ser
som Guds folk, så skal ikke vi være i opprør, men vi skal være lydige. Og i denne tida vi har hatt nå, så har folk vært veldig sånn, ja, det står i Bibelen at vi skal underholde oss myndighetene. Ja, vi skal underholde oss myndighetene. Vi skal det. Men ja, men ikke om det er på tvers av Guds ord. Og ikke hvis det trosser det som Gud har sagt. Du ser liksom, for eksempel hvis vi leser om igjennom, så leser vi, hva er det som Daniel? Daniel, han bøyde seg ikke. Han var i denne settingen, han fikk visdom av Gud hvordan man skulle håndtere, men han nekta å følge visse regler. Han valgte å, med fare for sitt eget liv, og det var jo bare ved Guds hjelp at det gikk bra. Men dette med at Guds folk har aldri vært et folk som bakker unna når Gud kaller, egentlig. Fordi de vet og de kjenner at, vet du hva, Gud har talt. Og jeg tror det at Gud kaller mennesker i dag til å gå imot strømmen. Imot strømmen hele veien. Jeg tror Gud kaller, vi har jo historie her i Norge om mennesker som har gått imot strømmen. Vi har det veldig populære snakk om Hans Nilsen Hauge. Sant? Vestfossen som jeg er ifra, det er jo Haugemark. Han var der og endret mye der, og han har jo vært rundt i hele Norge. Du har forskjellige snakk om pinsebevegelsens Thomas Boll Barat, hvordan han kom inn og bare radikalt snudde ting på hodet. Vi har jo Lestadius, hvordan han kom og endret en hel masse ting. Vi har mennesker som alltid har vært der og gjort godt motstrøms. Altså, det er bare død fisk som følger strømmen. Kun død fisk som følger strømmen. Er du sprell levende, så går du mot strøms. Og det er, jeg vet ikke om det står i Bibelen, men men ett menneskes lydighet, ett menneske, Gud trenger bare at en sier, her er jeg, send meg. Her er jeg, send meg. Og jeg tror det at vi vil komme inn i en situasjon, flere av oss fremover, hvor vi er nødt til å stå opp for vår tro, og faktisk proklamere hva det egentlig står, og det vil få konsekvenser. Og vi liker det ikke, men sånn er det. Og jeg nevnte i går da, og det stedet hvor jeg egentlig fant dette her i studiebibelen, akkurat dette navnet, det er i Apostlenes gjerninger i rundt kapittel 7, hvor det er snakk om Stefanus. Og Stefanus, han var en mann som gjorde alt rett. Det var ikke noe synd, han var en mann full av kraft, full av nåde, full av sannhet. Han var en gresktalende jøde som sto for det han trodde på hele veien. Han var, hadde mye kunnskap, hadde mye innsikt. Og Stefanus, han, det står jo her at han, nei, det er i kapittel 6 det står mest om han da. Så står det at han blir jo utvalgt, så står det, vi kan ta fra vers 8 i kapittel 6. Stefanus var full av nåde og kraft. Det var ikke bare når alt gikk med ham, når alt var fantastisk. Men han var full av nåde og kraft, og han gjorde under og store tegn iblant folket. Dette var ikke en liten gutt, eller en liten pinglegutt som satt og var på bakrommet. Da sto det frem noen av den synagogen som kalles de frigittes, og kyrenernes, ja, og aleksandrinernes, det var veldig mye rar navn her, og noen av dem som var fra Kilikia og Asia, og de ga seg ordskifte med Stefanus. Alle disse her kirkene, det er rett og slett fordi at i Jerusalem så var det da, du hadde disse som var fastboende jøder, de hadde sine synagoger. Og så hadde du de som var tilflyttet, de snakket jo da gresk. Og de hadde sine egne synagoger, hvor de hadde sine gudstjenester og sine, så de hadde liksom på sitt språk da. Så jødene hadde vanligvis da i Jerusalem, de hadde da sine gudstjenester eller sine samlinger på aramesk, som var det lokale språket. Og så hadde du da
de til disse som var flyttet til, som hadde da sin gresktalende måte å gjøre ting på. Og da disse, og kan du si Stefanus var en av de gresktalende. Men så begynner det å bli en sånn ordskift da, altså det er jo et pent ord for en krangel. Så står det i vers 10, men de kunne ikke stå seg imot den visdom og ånd som han talte med. Og eneste måten de kunne anklage ham på var å finne på løgn. Hvis du lever på en sånn måte at eneste måten de kan anklage deg på er å ljuge, da er du på rett spor. De avtalte da i hemmelighet med noen menn at de skulle si, vi har hørt han tale spottende ord mot Moses og mot Gud. Og slik hisset de opp både folk og de eldste og de skriftlærde. Og de gikk frem og grep ham og førte ham for rådet. Og der stilte de frem falske vittner som sa, denne mannen holder ikke opp med å tale spottende ord mot dette hellige sted og mot loven. Vi har hørt ham si at denne Jesus fra Nazaret skal bryte ned dette stedet og forandre de skikkene som Moses ga oss. Alle som satt i rådet stirret på ham, og de så at hans ansikt var som en engels ansikt. Og tenk altså, når de er nødt til å ljuge for å anklage oss, hadde de enda hatt en sannhet. De må finne på løgner. De må gjøre ting i det skjulte for i det hele tatt å prøve å ta oss, og de greier å få med seg andre med på det. Og vi, egentlig så liker vi helst å bare høre sånne salme 23 og salme 42 og 139 og å, Gud er så god, og det er så, å, halleluja, bare godhet, alt er så fint, å, alt er så herlig. Men vet du hva, at det finnes en side av det at vi er så dyrebart elsket, det er at det er ikke bare vi som er så dyrebart elsket, de andre også. Han har ikke kalt meg for å dulle med meg, han har kalt meg for å formidle, og uansett hva det koster, så han elsker meg, men han ønsker at jeg skal ta med inn de andre inn i dette. Han ønsker at evangeliet skal forkynnes. Dette her er ikke en egotripp om at jeg ruller rundt i Guds nåde og har det fint. Nei, det er meningen at dette skal formidles ut til andre mennesker. Koste hva det koster vil, om det koster min stolthet, min menneskefrykt, min kanskje sosiale angst, uansett hva det er for noe. Så er det noe man legger ned dødt og sier, Herre, her er jeg, send meg. Og vi snakket litt i går mellom møtene, snakket litt om det, ja, men hvorfor sier ikke folk hva det koster? Liksom, burde man ikke fortelle, på en måte? Og så sier jeg til dem, vet du hva, jeg har ikke lyst til å fortelle alle om på en måte hva det koster. Jeg har lyst til å forkynne Guds ord, jeg. Jeg har lyst til å peke på Jesus, ja. Jeg har lyst til at folk skal være opptatt av ham, og ikke av hva slags ting folk må gå igjennom, altså lide for evangelier, eller noe sånt, og greier. Det koster å følge Jesus. De første troende, for eksempel, da ble de alle frelst og døpt 3000 på en dag. Og vi tenker, å gulle, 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 så koselig, og det var vekkelsesnett, og alle bare, halleluja, og det var så fint. Nei, det var ikke det. Det ble bråk. Fordi at folk likte ikke at dette skjedde. Disse menneskene som ga sitt liv til Jesus, de fikk forfølgelse etter hvert. Disse menneskene, når de skulle døpe seg, altså full nedrykkelse i vann, så var det ikke det som en fest. Kan vi ikke bare ha et lite hemmelig møte nå så ingen ser? Skal vi bare fylle badekarret? Og så bare gjemmer vi oss her inne, så ingen ser det, for da får det ingen konsekvenser. Ingenting. Nei. Vi skal ikke tenke å ha noe. Vi bare gjør det helt forsiktig. Nei. Disse menneskene, de døpte seg offentlig. Og gjennom det, det var en kjempeprosess, fordi at da på den tiden der, hvis jeg har forstått det rett, så var det ikke det bare som å gå ned i bassenget og opp igjen. Nei, faktisk så måtte de gå hjem en del de måtte. De hadde med seg sine egne klær, og så ble de avkledd, altså fysisk avkledd, som et symbolikk på at de ga fra seg det livet de hadde. Så ble de nedsenket i all offentlighet, ned, altså da gikk de ned på den ene siden, og så gikk de opp igjen på den andre siden uten klær.
Og så ble de ikledd hvite klær. Og når de gikk med disse hvite klærne, så måtte de gå med dem over en stund, så alle kunne se det, at den har blitt døpt. Det var ikke noe sånn her, liksom, ja, nei, altså, det var ikke noe forskjell fra før eller etter. Nei. Alle kunne se det. Å nei, der er de folkene i hvite klærne. Så jeg er ikke tilhenger å hoppe ut i med shortsen og dykkmaske, altså. Jeg mener, hallo, dette er mennesker, jeg har gitt livet sitt. Blitt, det har kostet dem dyrt. Og mange av dem, de mistet familie, venner, alt. Og det er sånn, vi har sånn, vi skal ha sånn dulle-dulle kristendom, og tenne et lite lys, og ha en liten sang, og liksom finne et lys og slenge på denne globen, og jeg vet ikke alt vi holder på med. Altså, jeg beklager hvis jeg tråkker på noen tær, men altså, hallo, våkne opp da, folkens. Jesus ga sitt liv for oss, og sa, følg meg. Var det han sa? Det er ikke noe, vi driver ikke koseklubb. Det er blodig alvor. Mennesker dør der ute. Du ser nå disse tallene av mennesker som er innlagt på sykehus med både det ene og det andre. De kjenner ikke Jesus. De dør som fluer der ute, og de kjenner ikke Jesus. Og her sitter vi og sier, nå skjønner jeg at det jeg kjenner på det selv, at det utfordrer meg. Ikke som en fordømmelse, men jeg kjenner det drar meg. At enda en har død, enda en som ikke kjenner Jesus, enda en. Nå vet jo ikke jeg om Jesus møtte dem i siste øyeblikk, det vet jeg jo ikke. Men har jeg råd til? Altså det minste jeg kan gjøre er å sette av 5 minutter til å be. Det har jeg råd til. Av 24 timer i døgnet. Og jeg, altså denne helgen jeg føler som jeg liksom har banket med folk med slegge, altså. Men vi vet Jesus kommer snart. Mennesker trenger Jesus, og det er ikke sånn at Jesus plutselig skal stå der på stuegulvet og si titt, her er jeg, kan du tro på meg? Nei, han har sendt oss. Han sender oss. Og jeg merker, jeg har alt for mange unnskyldninger. Denne William, han kunne jo bare sagt det. Nei, du skjønner dette. Nei. Jeg tror ikke jeg gidder at noen andre kan gjøre det. Jeg synes egentlig at, for jeg er jo egentlig en smart kar, og jeg har jo så mye foran meg, det er ikke bra hvis jeg dør, for da jeg kan jo gjøre så mye annet bra. Han kunne hatt unnskyldning på unnskyldning på unnskyldning for ikke å følge det Gud sa. Men han forkastet hver unnskyldning og gjorde det allikevel. Og jeg tror Gud kaller mennesker til å reise seg på den måten. Igjen og igjen og igjen. Det er den samme Gud vi fortsatt følger. Stefanus, som jeg sa i vers 15, alle som satt i dette rådet, de stirret på ham. Og de så at hans ansikt var som et engels ansikt. Jeg vet ikke hvordan det så ut. Det kan jeg ikke skjønne. Altså, tenk på, hva mener de med det uttrykket? At han var som en engels ansikt, hvordan han menes, jeg vet ikke. Jeg har ikke studert hva grunnteksten legger i det, men det betyr at det her var noe annet. Det var noe annet over ham. Det var noe annet. For det første så er det dette med at dere skal få kraft i den hellige han kommer over dere. Så han var salva og fikk kraft til å stå i det han sto i. Det er et løfte fra Herren at når vi står i ting, så skal han legge ord i vår munn. Han skal gi oss det vi trenger. Når vi tar skrittet og går ut, så gir han oss kraft. Du trenger ikke kraft å sitte i lenestolen med fjernkontrollen og kikke og flippe mellom kanaler. Uansett hvor kristne de er. Du trenger ikke kraft, og jeg trenger ikke noe salvest. Det er bare å sappe frem og tilbake og sa halleluja der og god jul der. Altså med koseklubb og syng med oss og alt dette herlige greiene. Det er sovemedisin for Guds folk. Nei, gure noe mer. Jeg får skikkelig løst for oss å fylle rister litt. Det er flott med alle disse kanalene. Men hvis ikke Guds folk begynner å reise seg, begynner å gå og ta imot utfordringer fra skriften, sitter vi bare der da. Nei, jeg kjenner at det, ja, familie som trenger at du går, for jeg når dem ikke. Jeg når dem ikke, det er grunner til at jeg ikke når dem, det handler om mye forskjellig. Jeg når dem ikke.
familiemedlem som jeg ikke når. Jeg har familie i Trondheim, for eksempel. Jeg skulle ønske at noen kjente at dette var Herren vekte meg her, og jeg bare kjenner at nå skal jeg gå og skal besøke de menneskene. Jeg lengter etter at vi skal bevege oss og være et bønnesvar, sånn at jeg, de menneskene jeg ikke klarer å nå, at Gud skal sende, at noen sier, her er jeg, send meg. Den dagen jeg ble frelst, så var det et bønnesvar fra noen som hadde sittet trofast og bedt og beskjåst deg i livet i år etter år, og jo mer de ba, jo verre ble jeg. Jeg ble gjennom jo hjelp, og tenkte, nei, kjære venner, så var det helt umulig. Helt umulig, jeg ble jo verre og verre, og de ba, nei, dette nytter ikke. Plutselig en dag fikk jeg telefon, og jeg ringte, hei, jeg har blitt frelst. Fordi at Gud sendte bønnesvar gjennom at en venninne av meg mottok Jesus, og hun kom til meg. Og hun sa det, for hun var vettaskremt for meg. Men jeg skjønner ikke hvorfor folk er redde for meg, for jeg er snill, jeg. Men i hvert fall, hun ble bønnesvaret som ble utsendt for å hente meg inn. Tenk om vi kan være det bønnesvaret, og ikke si at jeg nevner ikke akkurat nå, passer ikke, gidder ikke, klarer ikke, kan ikke bruke meg. Kan vi bare være bønnesvar? Er det noe mer? Jeg er så takknemlig for at Gud sendte noen som svar på bønn for å hente meg ut av mitt mørke. Jeg hadde ikke vært levende i dag hvis ikke noen hadde vært villig til å gå. Og det er, vi kjenner at må Gud hjelpe oss til å gå i hvert fall for den ene. Så vi tar en om gangen, da. En om gangen. Han var et engels ansikt, så tenk på. Du kan se så hellig ut. Altså, stort sett har ikke jeg sett meg så hardt i speilen i dag, men jeg tror jeg ser ganske snill ut, sånn. Sånn noen gløttene, ikke sant? Men du ikke tror hvor mange som da allikevel kaster speil. Allikevel, ikke sant? Altså, du merker det sikkert selv også, at selv om du gjør alt rett, selv om du ikke gjør noe galt, uansett. Men det som hjertet er fullt av, det skal liksom være litt synlig, da. Vanligvis, vet du, hvis noen sier, å nei, stava navnet mitt feil. Uff, for meg. Vet du ikke at jeg heter Solfred? Man kaller meg Solbjørk flere ganger, altså. Det er forferdelig. Til og med et menneske som kaller meg snøfrisk. Tenk, maken, vet dere ikke hvem jeg er? Ja, det er faktisk sant. Ja, da lo jeg godt. Ja, folk kan ringe til meg og si at det er hei. Er fru Jespen hjemme? Og jeg kjenner... Jeg vet ikke helt om ansiktet mitt ser ut som en engelsk ansikt akkurat da. Men det har skjedd noen ganger. Hvis det er selgere, så sier jeg, ok, du mistet meg når du kalte meg fru. Også når du da i tillegg sier Jespen. Så, men noen ganger så er jeg da i mer, kanskje fordi jeg vet først. Bare da sier jeg til meg, sånn og sånn, men kan jeg få lov til å fortelle deg om Jesus? Veldig artig med sånne selgere. Hvis du spør, ja, men greit, du kan fortelle om det du har lyst til å fortelle, skal jeg fortelle om det jeg har lyst til å fortelle? Ja, men da har de veldig dårlig tid. De begriper på dårlig tid. Men noen av dem, de er faktisk så ivrige etter at de skal selge dette greiene sine, at de faktisk sier, ok. Og så må de høre. Og så får vi den gode samtalen. Den gode samtalen. Men det er så mange som på en måte ikke har dette ansiktet som gjenspeiler noe av det himmelske når de blir fornærmet. Og vi snur, det vet du, og vi er skikkelig sånn. Altså, kjære venner, kan vi ikke ha Guds fred da, i det minste? Og det kan skje med. Så selv om han så ut som en engel, selv om han forkynte evangeliet, selv om han gjorde alt riktig, selv om, så fant du, nei, vi steiner ham. Og det gjorde de jo. De steiner ham. Og det, denne mannen, i det han dør og utånder, så bøyer han seg ned, og så
ber han for sine fiender. Og det står i Bibelen som et eksempel. Selv om du står i knestående og alle har kastet steiner på deg, så fortsett å be for de som anklager deg. Be for de som er ute etter deg. Be for mennesker. Uansett hva de sier, uansett hva de gjør, uansett om du er i ferd med å dø, kanskje fysisk, åndelig, sykdom, hva enn, så i det siste du gjør, så husk på at du får den muligheten og den privilegiet til å be for de som anklager deg. Det er Bibelen, det. Og så utholder han, og det står her at Jesus reiste seg. Jesus reiste seg. Han får lov å se et glimt inn i himmelen, og han sier, jeg ser at Jesus står. Tenk, et menneske, en person, hvor mange flere er det egentlig som får en sånn velkomst? Jeg tror det er mange. Mye mulig at han William opplevde det. Mye mulig at det var verdt det. Å stå opp imot alle de som sier du kan ikke, skal ikke, klarer ikke, bør ikke, burde ikke. Alle disse mobbetankene i hodet som sier du er ikke god nok, du er ikke bra nok, du er ikke smart nok, du kan ikke det her, du er ubrukelig, send noen andre. Vet du hva? Gud, han sier det. Han ser etter den som er villig i denne tida. Stefanus, han dør jo. Og det som skjer da, er jo det at skal bare se om jeg bare finner riktig. Står det i begynnelsen av kapittel 8, så står det, jeg streker under det, vers 1. Saulus, altså senere Paulus, samtykte i mordet på ham. Og så står det, jeg nevnte dette i går, og enda så klinger det i meg, så jeg må si det. Samme dag brøt det løs en stor forfølgelse mot menigheten i Jerusalem. Og alle unntatt apostlene ble spredt utover bygdene i Judea og Samaria. Men noen gudfryktige menn begravde Stefanus og holdt en stor vedklage over ham. Men Saulus herjet menigheten. Han trengte inn i huset til hus og slepte både menn og kvinner og fikk dem kastet i fengsel. Og de som nå var blitt spredt, de gikk ikke å gjemte seg. Fordi de fikk forfølgelse, fordi myndigheter og gudsfolk og denne Saulus var etter dem. Nei, det står det at de dro omkring og forkynte evangeliets ord. Og så begynner vi å fortelle om Philip, som forkynner i Samaria. Tegn, under, mirakler, masse som skjer. Jeg tenker, på samme dag endret alt seg. Og det de gjorde, var det at de fortsatte å forkynne evangeliet. De fortsatte. Og jeg skal, nå kan dere gå inn for landing nå. Jeg må si at i lys av den tida som vi nå er på vei ut av, så må jeg si at jeg raset nok litt mer enn jeg burde ha gjort, fordi at jeg var så skuffet over at Guds folk gjemte seg med motstand. Jeg var skuffet over at Guds folk la seg ned under frykt. Ja, de kalte det pandemi, men jeg kalte det fryktpandemi. Jeg var skuffet over å se at den ene etter den andre sa, nei, nå må vi gjemme oss, nei, pass oss, oppfatter jeg, og det er også bra, ikke sant? Og de hørte, i stedet for å gå inn for Gud ved tronen, og si, Herre, hvordan kan jeg nå disse menneskene nå? Vil du jeg skal be? Vil du jeg skal sende et brev? Vil du jeg skal sende et kort? Hva kan jeg gjøre i denne tida her? La meg få lov å reise meg i denne tida når folk roper ungdommer som er selvmord på selvmord, depresjoner og grusomheter. Vil du ikke tro alle de rapportene som kom inn bare til meg om alt dette som skjedde? Mennesker som døde av det ene etter det andre.
Du hadde eldre mennesker som hadde vært oppegående, men på grunn av isolasjon så ble de så syke at de bare endte rett inn i demens og var helt ødelagte, fungerte ikke etterpå. Mennesker i dyp sorg, i dyp ensomhet. Og der satt vi og bare, nei, men så koselig, nå så ender jeg fri en søndag. Så herlig, jeg kan se på stream når det passer meg. Og så kan jeg gå tur, og så kan jeg ha det så fint. Endelig kan jeg få testa disse her, denne strikkeoppskriften og disse skiene. Og så herlig, så fint vi har det. Og jeg kjente at nei. I prøvelser skal Guds folk reise seg og åpne hjertene og dørene. Ikke være trange. Vi skal være der med åpne hjerter og si at, vet du hva, at jeg er kirka. Jeg er en tempel for den hellige ånd. Kom hit. Hvis du trenger noen ting, her er jeg. Jeg skal ikke gjemme meg hjemme. Nå har vi så mye duppedingser. Du kan ta kontakt på telefon. Du trenger ikke å ta i folk. Du kan... Det er sånn. Må Gud hjelpe oss til å gi akt på de som har gått foran. De ga livet sitt for at vi senere skulle få lov å få tak i evangeliet. Må Gud reise oss opp til å være kraftig i denne tida til å se hva er hans vei og hans vilje. Vi driver ikke noen koseklubb. Dette er ikke en forening. Dette er ikke sånn, ja, nei, i dag, dette gidder ikke. Nei, har du sagt ja til Jesus Kristus, så har du faktisk sagt ja til å legge ned ditt liv. Dine meninger, dine tanker, det er det du har sagt ja til. Og du har ikke lov å ta det tilbake. Du har faktisk lagt ned livet ditt for ham. Og det betyr at det er han som bestemmer. Og da må du be han, og ikke spørre dine venner og myndighetene hva du har lov til. Det han sier dere, gjør det. Det sa mammaen hans, du kjente han godt. Det han sier dere, gjør det. Jeg kjenner for min egen del, slutt på unnskyldninger. Jesus må hjelpe meg med å slutte med unnskyldninger. Folk sier til meg at så, du reiser så mye, å, så fantastisk, å, du må jo bli så sliten. Du må jo bli så sliten. Slutt å profetere at jeg er sliten. Slutt å si det heller at jeg er sliten. Når jeg gjør det Gud ber meg om, så er ikke jeg sliten. Jeg blir ikke det. Ikke når jeg beveger meg i det Gud har bedt meg om. Hvis jeg skal gjøre alt annet, da blir jeg sliten. Og hvis du forteller meg hele tiden at nå er du sliten, nå er du sliten, skal jeg si deg at jeg blir sliten. Men du skjønner, du kan ikke sammenligne mitt liv med liv til kanskje en hjemmearbeidende alenemamma. Jeg har jo et liv hvor jeg får lov å flyte med Jesus. Det er ikke noe offer for meg å reise nordover, for eksempel. Og du som reiser nordover, at du ikke tror hvor bortskjemt jeg blir her oppe. Jeg har jo så mye mennesker som tar med meg. Det er ikke noe offer når du legger ned livet ditt for Gud, og han kaller mennesker i dag til å gjøre det. Og jeg vet om dere som er her, dere er sultne på det Jesus har. Dere som er hjemme, jeg ser dere jo ikke, så jeg vet jo ikke hvor dere er i landskapet, men utfordringen går ut. Er vi villige til å legge vårt eget ned for noe som er større enn oss? Den godeste William var det første frøet. Det frøet som faller i jorda. Han var villig til å si ok. Det er ikke meg dette handler om. Dette handler om at mennesker skal ha tilgang på Guds ord, på Guds veier, på Guds vilje. Og selv om vi på en måte kanskje har gått mange år med Gud, så tror jeg vi er på vei inn i en tid hvor det er så mye som vil skje fort. Og vi har syntes at ting har gått fort før, men jeg tror det vil gå enda fortere. Det vil være brått, og det vil være veldig ofte så vil det være en sånn på samme dag. På samme dag plutselig så endrer ting seg. Og da tenker man, åh, Jesus, jeg vil følge deg. Jeg vil følge deg. For da vet du at uansett hvor du er, uansett hva du gjør, så er du alltid en av hans, og han vil alltid tale din sak. Denne helgen har vært liksom sånn at jeg kjenner på dette her med at ropet går ut ifra tronsalen. Reis deg, Guds menighet. Reis deg i stråleglans. Stå opp. Bli lys. Reis deg. Dette er ikke tida for oss å sitte og tvinne tommeltotter. Dette er ikke tida. Dette her er tida nå som vi har muligheten til å igjen åpne hjertene, åpne oss for hva Gud har, og si, Herre, jeg vet
vet ikke hva som ligger foran, men jeg har lyst til å være med. Jeg vil være der. Jeg har ikke lyst til å bare sitte hjemme og vente med alle mine unnskyldninger. Jeg vil være med på det du gjør. Så kallet går ut, så er det jeg sier det jeg sier, men hva jeg sier, det er en ting, men hva du gjør med det, det er en helt annen ting. Du skal ikke kaste deg ut i ting fordi en predikant sier det, selv om det er meg eller noen andre. Det han sier, det Jesus sier deg, så søk hans vilje, søk hans veier, søk hans tanke for de dagene som nå ligger foran. Vi går inn i en desember, er jo, desember er jo så Jesusfritt som du kan få det. Det er jo helt håpløst. Det er jo ikke mulig å finne at du finner bare en babyengler med vinger og flaksing og tull og tøys og julenister og jeg vet ikke hva, alt mulig greier. Altså, du finner en hel hentid. Ikke noe av Jesus, det er jo ingen som vil på møte i desember en gang. Det er jo ingen som ønsker å samles. Det er sånn, nei, da, nå skal jeg shoppe, og nå skal jeg... Ja, det er helt ok det, men husk på Jesus da. Husk på Jesus i desember. For det er han det handler om. Han vi skal forkynne. Han vi har gitt vårt liv til. Og det er han vi proklamerer offentlig. Åh, jeg føler meg som jeg liksom har hatt en sånn slegg i handen. Altså, jeg har ikke tenkt å unnskylde meg for det heller. For jeg kjenner at det brenner i hjertet. Det brenner i hjertet. Og Matte, vet du hva? Du, vi har folk i dette rommet her. Liksom, jeg vet, det har kostet dyrt. Jeg vet, vi skal ikke nevne navn på grunn av at det er folk på kanalen her, så, med kanalen på det der greiene der. Men den der streamen heter det, ja. Men det er folk som har vært forfulgt, som har vært nødt til å gå gjennom grusomme ting for å kunne stå her i dag. Og det koster å følge Jesus. Men det er verdt det. Fordi det handler ikke om oss. Vi er her kun en kort tid av evigheten, og vi skal ha med oss. Så jeg ber dere innstendig, dere som er hjemme og dere som er her, sier at, som jeg sa forrige gang jeg var her også, vær et bønnesvar. Vær et bønnesvar. Jeg lengter etter at noen skal gå ut og forkynne for mine det jeg ikke får forkynt. At noen slynger sin kraft og sine tanker og sine bønner og sine rop ut og ber for de som jeg ikke når. Og møter dem og oppsøker. Amen. Takk, Jesus, for at du fillerister oss litt rande. Takk, Jesus, at jeg selv ikke har noe å rose meg for, egentlig. Det er jo bare det lille jeg gjør. Det er en ting. Men jeg ber om at jeg må få lov å være en gnist til å sette mennesker i brand. Jeg ber Herre for alle som lengter etter å ha et dypt, nært forhold til deg. At jeg ber om at de skal få lov å dra så tett inn til hjertet ditt at de hører din stemme og din veiledning på hva som skal skje videre. Altså, jeg har lyst til å be Herre om at du løser disse båndene av frykt, og uro og bekymring og motløshet og apati og alle disse her sløra og dette som har belagt seg på mennesker som sier at det nytter ikke, det går ikke, vi har ikke, kan ikke, skal ikke, må ikke. Jesus, jeg ber om at du ved din hellige ånd skal bare blåse gjennom din hage og blåse vekk alt dette her som har lagt seg av støv på hver og en av oss, så vi kan reise oss og virkelig skinne klart. Jeg ber her om at du skal gi oss kraft i motstand. Kraft når de blir sinte på oss. Kraft når de ikke liker det som vi sier. Kraft når vi faktisk forkynner ordet sånn som det står. I møte med alle disse utfordringene vi har i samfunnet i dag. Jeg ber her om at du gir oss en sånn hellig gudsfrykt og en hellig djervhet i å stå på det som du har sagt. Og her er at vi ikke på noe som helst måte
forkaster ditt ord, for det har kostet mennesker dyrt å få det til oss. Jeg ber om at vi må la ditt ord igjen på den plassen som vi hører hjemme. For du er ordet Jesus. Ditt navn er Guds ord. Så her er jeg bare ber om at Helligånd skal arbeide dypt i hver og en av oss. Rett og slett dypt i det å slutte med alle unnskyldninger og faktisk høre din stemme og lyde deg i det lille eller det store som du har sagt. I Jesu navn. Amen. Amen. Da skal jeg skru av for de som har fulgt meg hjemmefra. Og så vet jeg ikke helt hva vi gjør videre, for det er sånn... Jeg har lyst til å bare gi muligheten til de som på en måte ønsker å gi en annen form for gjensvar til Jesus spesielt i forhold til dette som nå har ligget på mitt hjerte, som bare, altså jeg har ikke bestemt meg for hva jeg skal preke denne her, det er bare det er dette som kommer, det er dette som kommer opp i hodet mitt, det er dette som kommer opp i min hånd, og det er dette som sa, så jeg tror at jeg hører det han sier, og jeg tror at jeg taler det han sier meg, og så må du ta det, sånn som du kjenner. Ikke bare fordi jeg sa det, men hvis du gjenkjenner at det er noe fra Gud, så må du handle på det. Vis meg din tro uten gjerninger. Hvis du virkelig tror på det at Gud faktisk mener det han sier, så er det på tide å reise seg og handle på det. Amen. Vi lyder av ham, han sa...